Gode landsmøte. Dette blir kjekt. Fantastisk tale for Trygve. Nasjonal beredskap, vår trygghet, det er en fantastisk god uttalelse fra landsmøtet. Vi i Rogaland er opptatt av sikkerhet, trygghet til folk som bor i flomutsatte områder. I det ganske land har vi kommuner, lokalsamfunn, som lever med frykt nær tilknytning til vassdraget. De årlige økonomiske overføringene fra NVE de strekker ikke til når store lokale og regionale flomsikringsprosjekt skal utføres. Dette er et område som regjeringen totalt har oversett. Det er økningen som kommer var alt for låge. Med 20% krav til egenandel for kommunene, så blir det alt for tunge og store løft for små kommuner. Og folk må leve i frykt, videre og usikkerhet. Sånn systemet er nå, så legges det liv og helse til grunn. Noe som er bra, men for Senterpartiet er også flomsikring viktig for å ivareta bedrifter og arbeidsplasser langs vassdragene. Derfor er det gledelig at Rogaland sitt endringsforslag om at vi skal styrke økonomien og overføringen til NVE, og at vi skal redusere egenandelen til kommunene, kommer med i denne resolusjonen. Vi i Senterpartiet vi bygger landet. Vi ivaretar tryggheten til folk flest og arbeidsplasser i hele landet. Godt landsmøte, venner. Takk.